For å rense kjede bør man vaske sykkelen med såpe og vann først, for å få bort all skitt og smuss. Det finnes ulike typer kjederens man kan bruke etterpå. Kjederens spreies på hele kjedet, mens man snurrer pedalene rundt. Dusj også kassetten skikkelig, så den blir renset, og kranken. Rent kjede og gir gir mindre slitage på selve kjede- og girdrevne, og hindrer uønskede kjedebrudd. Når man skal tørke av kjede etter å ha påført kjederens, så snurrer man pedalene bakover mens man tørker med rent og tørt papir. Da får man av det meste av olje og møkk på kjede. For å få av olje er det nødvendig med kjederens, siden det løser opp oljen. Tørk godt og brett papiret litt for å få av alt.